Så i dag er vi... Er jeg på Høge Engelsys? I min posisjon som stipendiat, doktorgradsstipendiat. Og jeg skal få tema til prøveforelesning. Det er den temaet jeg skal presentere om og vise frem til verden at jeg er klar til å bli en PhD. Så nå skal jeg inn på kontoret. Jeg vet at mailen med prøveforelesningstemaet ligger i en boks, men jeg har ikke sett det enda. Også det er så hyggelig at jeg har skrevet om arkiver i doktorgrad, og at jeg finner meg nå på stedet med et arkivær, sa Isabel, og med alle de fine eskene rundt oss. Så nå kan vi inn og se på mailen. Dear Emily, the title for your trial lecture is On the Contribution of Interaction Studies to Participatory Knowledge Work Towards Democratic Ends via Knowledge Institutions. Ja. Det er veldig spennende. Jeg har mulighet til å snakke om en begrepp som jeg har utviklet med doktorgradsarbeid. Det er litt som my baby. Jeg er bare fornøyd. Leder meg til det, egentlig til det. Så nå har jeg 10 uker foran meg. Det må gå. Men vi ses på prøveforelesning i 10 uker.